Hugo Myhre, G6, hva det du anbefaler å smøre med nå under ridderene? I dag har vi smeltet inn litt blått I bånd og lagt på noen lag til, så vi 3-4 lag. Det har holdt veldig godt, vi jo midt på dagen, godt å være, men det var veldig kaldt I natt. Så Blå Ekstra har holdt helt frem til nå, så vi satser på at det går rulløpet ut. Hvorfor legger du på flere lag med smøring? For at du skal få et jevnt, fint lag når du har voksa eller korka mellom laga. Så du har dybde I smøringen, og snøen går inn I smøringen, men slipper allikevel tak I smøringen. Så det for å få godt feste. Du trenger litt, ikke bare et tynt lag. Kan du vise hvor du legger på festesmøringen, Hugo? Ja, vi starter gjerne ved Herstø, da. Og så det cirka 60-70 cm. Kjøper jeg ski I butikken I dag, så merker de også gjerne av smøresonene, så har du de som I ski, så får du gjerne to merker bak, to foran de lengste, det for voksen og de kortere, det gjerne da for klister så gjerne at de merker av hvor en så legger du på får vi greit tynt lag korker ut så legger vi det på 3-4 ganger altså vi har jo så kan vi korte inn og legge litt under midten. Altså legger det siste laget kanskje der så vi får litt ekstra under tråkket så vi safer litt ekstra. Du kan dra på da et tynt lag under det ekstra. Det gjerne litt sånn psykisk for noen når du står og ser på. Du ser du legger på. Sånn, da ser det greit og fint ut. Så holder det da. Så vanskelig det egentlig ikke. Så det egentlig bare ønsker en god tur.